Vi skal se på datamaskinen sin grunnleggende virkemåte, og spesielt på hvordan det som ligger i minnet kan tolkes enten som instruksjoner eller som data. Utgangspunktet vårt, det er en prosessor som kommuniserer med minnet over en buss. De tre komponentene her utgjør kjernekomponenter i datasystemet vårt, og det å forstå hvordan de virker sammen er viktig i et datateknikkfag. La oss se på minnet. La oss fokusere på minnet litt nå og se hvordan det er bygd opp. Inni minnet vårt så finnes det lokasjoner der det ligger lagret bitmønstre. Et moderne minne kan ha hundrevis av millioner av sånne lokasjoner, og inni hver av disse lokasjonene så ligger det et bitmønster. Vi kan finne tilbake til hver av de lokasjonene fordi at de har hver sin adresse. På den foilen her så har vi tegnet inn noen få av alle disse adressene. Og vi skal se litt på hva som ligger inni en sånn lokasjon. Innholdet av en lokasjon, et bitmønster som kan tolkes enten som en instruksjon eller som data. Vi skal se litt på hvordan det går for seg. Når vi starter et program, så er det operativsystemet som bestemmer hvor programmet skal ligge. Operativsystemet vil plukke ut en del av minnet, og så vil det legge programmet der. Da ligger programmet i den delen av minnet, samlet i en del av minnet, som instruksjoner. Et program er altså rett og slett en sekvens av instruksjoner. Hvis vi starter opp en tekstbehandler, så vil instruksjonene til den tekstbehandleren legges inn i en del av minnet. Men så trenger jo programmet data. En tekstbehandler vil behandle de tegnene som vi taster inn fra tastaturet. Vi vil ha behov for å legge de her tegnene et eller annet sted, nemlig i minnet. Da vil operativsystemet tildele en del av minnet til et dataområde for programmet, tekstbehandleren i vårt tilfelle. Så vender jeg opp med at en del av minnet brukes til instruksjoner, og en annen del av minnet brukes til data. Det er viktig å legge merke til at det ikke er faste plasser i minnet som er brukt til hver av dem. Neste gang vi starter programmet, så kan instruksjonene havne et helt annet sted, og dataen kan havne et annet sted enn forrige gang. Så det er helt opp til operativsystemet å administrere minnet på en hensiktsmessig måte. Hva er det som ligger inni de her lokasjonene? Hvis vi plukker ut en lokasjon, en tilfeldig lokasjon, i tilfellet her så plukker vi ut adresse 900. Så skal vi se hva som ligger inni den. Vi tar den til side, så rett og slett blåser den opp og ser inni, og da vil vi se at der ligger det bits. Rett og slett nulla igjen. I vårt tilfelle så er det plass til 16 bits i hver lokasjon. Det varierer fra system til system hvor mange bits det er i en sånn lokasjon. 8, 16, 32, 64, alt det her vanlige ordstørrelser som vi sier. Det er rett og slett bare 16 nuller og ener. Og med å åpne opp en lokasjon og se på hva som er inni, så kan vi ikke si noen ting om hvorvidt det bitmønstret her representerer en instruksjon eller data. Det er en typisk karakteristikk på, eller en typisk ting på datamaskinen, at i minnet ligger det bare bitmønstret. Ut fra bitmønstret så kan vi ikke si noen ting om hva det representerer. Det kan representere en instruksjon, det kan representere data. Og da er det opp til prosessoren å sørge for å hente instruksjoner og tolke dem som instruksjoner, og hente data og tolke dem som data, sånn at programmet virker etter hensikten. Så, oppsummering så langt. Det som ligger i en minnelokasjon, det er ingenting annet enn nuller igjen nå.
et antall nuller og ener som kan tolkes enten som instruksjon eller som data. Og det opp til prosessoren å sørge for å bruke det her bitmønstret på rett måte. Så la oss se litt mer på hvordan et sånt bitmønster, en dumme med nuller og ener rett og slett, kan tolkes. Vi kaller måten å tolke det på som format. Og det kan altså enten være data vi skal forstå det som, eller instruksjoner. Alle som har programmert litt vet at det finnes mange datatyper. En datatype er heltall, en annen datatype er flyttall, tredje kan være tegn. Det finnes kort sagt en masse forskjellige datatyper. Felles for dem alle, det at i datamaskiner de representert bare som bits, rett og slett som et bitmønster. Og da det opp til prosessoren å forstå det bitmønstret rett. Her et eksempel på hvordan et bitmønster kan forstås som et heltall. I det eksempelet her så bruker vi biten helt til venstre, som rett og slett en fortegnsbit. Den forteller om det et positivt eller et negativt tall. For eksempel, hvis biten 1, så kan det tolkes som et negativt tall. Hvis biten 0, kan det tolkes som et positivt. Resten av bitmønstret angir verdien. Hvis resten av bitmønstret bare består av nuller, så verdien 0. Hvis det består av 15 nuller og en ener helt til høyre, så betyr det 1. Og så kan vi fortsette for alle varianter av nuller og ener, og la det bety ulike verdier. Det er et eksempel på hvordan et bitmønster tolkes eller forstås som data. Hvis det ikke er data, så er det en instruksjon. Og en instruksjon bruker å være bygd opp av felter. Bitmønstret vårt deles altså opp i felter. Alle systemer gjør det sånn. Men størrelsen på feltene og posisjonen til dem, det vil variere fra system til system. I dette tilfellet så ser vi et eksempel. Der vi har delt opp instruksjonen i to felter. Et 4-bits felt helt til venstre, som består av en såkalt oppkode. Og et 12-bits felt til høyre, som består av en adresse. Kort fortalt så er en oppkode en angivelse av hva vi vil at prosessoren skal gjøre. Vi kan for eksempel ønske at den skal gjøre en addisjon, eller en subtraksjon, eller en del andre forskjellige handlinger. I tilfellet her da, så har vi 4 bits, da får vi 16 forskjellige mulige operasjoner. Oppkoden angir altså en av 16 forskjellige operasjoner som prosessoren kan gjøre. Hvilken av de 16 operasjonene som skal utføres, bestemmes av oppkoden. Resten av instruksjonen er et felt som angir en adresse i minnet. Det er nok litt forenklet den fremstillingen her, fordi en 12-bits adresse gir bare 4096 forskjellige lokasjoner som kan adresseres. Men prinsippet er helt reelt. Prinsippet brukes på alle systemer. Instruksjonen deles opp i felter. Et av feltene er en oppkode. Det er det på alle systemer. Oppkoden kan være større enn 4 bits, ja, men det er alltid en oppkode der. I tillegg til oppkoden, så er det gjerne ett eller flere felter som forteller hvor de dataene som vi skal bruke ligger hen. Vi ender oss opp med at minnet vårt, det inneholder lokasjoner. I hver lokasjon så finnes det et bitmønster. Det bitmønstret kan tolkes enten som en instruksjon eller som data. Det er ikke mulig hvis du bare ser bitmønstret og vet om det er ment at det skal tolkes som en instruksjon eller som data. Det er helt opp til prosessoren å tolke det rett. Det er essensielt i det faget her på det tidspunktet vi er i faget her, å forstå at i minnet så ligger det kun bitmønstre. De bitmønstrene er opp til prosessoren å tolke rett. Lenger ut i kurset så skal vi se mer på hvordan ulike datatyper er representert, og vi skal se eksempler på
ulike instruksjonsformat, altså hvordan bitmønstre som utgjør instruksjon kan bygges opp.